regner ikke med det egentlig, fordi mars og april kan fortsatt ha en del snø. Men det var jo helt jævlig god snø. Ja, det skal komme. Har du noe gyro til å ta med datter i den? Har gyro for sykepå en annen gang i landingen. Ja. Hva er det du har i den? Det er sånn lemon. Så er det perfekt størrelse på den også. Ja. Du liksom får tatt den hele inn i bilen. Og... Ja. Jeg har den tatt hele i bilen. Ja. Ja. Det bruker jeg veldig mye. Nei, altså jeg jobber jo inne, så jeg har ikke noe behov for silo på jobben. Nei. Det er godt å ha på det da. Ja, nå var det deilig, så jeg tenkte, for sist jeg var der så frøs jeg, husker jeg. Ja. Nei, nå var jeg på Helderudslett da. Åja. Oh, nå flyttet jeg jævlig da. Det har blitt litt vannere. Det har blitt litt vannere, ja. Jeg skal ned der og fly, jeg tror jeg kan sitte litt og fly der. Ja, Helderudslett er fint der. Ja. Vi må handle hjem, da. Det er veldig viktig at vi gjør det. Ja, ja det er veldig. Og han er... Raimond, ikke fjell. Er det en helikopter? Nei. Gyro. Gyro til en konsentrer. Jeg kjøpte den der, den er det her. Den er ikke bare i den kjønnen, faktisk. Ah, fint. Hvilken er det, ja? Hva er det her? Jeg bare så han, Raimond hadde den i den her feisen sin. Det var det rundt, tror jeg. Så... Nå. Ah! Jeg kjøpte den til Spektrum, ja. Hva? Jeg kjøpte den til Spektrum.